Hjertelig velkommen til MNK-lunsj her i Realfagsbiblioteket. I dag skal vi snakke om hvordan vi kan utdanne gode formidlere. Jeg heter Marit Simonsen. Jeg var med å starte opp MNK-emnet i sin tid, og nå jeg leksikonredaktør i Store Norske Leksikon. Formidling, det jo noe som det holdes mye festtaler om, og alle liksom enige om at dette her viktig, og dette skal feires. Og så det kanskje litt vanskeligere å vite nøyaktig hva man skal gjøre, hvordan man skal få det til. Her på Universitetet i Oslo så var det for eksempel et professorat i formidling som ble forsøkt tatt opp, men som ikke helt kom i havn. Nylig så har også forskningsrådet utlyst masse forskningsmidler til å forske på formidling. Så dette her jo noe som det snakkes mye om, og som ikke minst veldig viktig. Og i dag tenkte vi å prøve å finne litt ut hva slags tiltak og erfaringer ulike institusjoner har gjort seg. Og med i panelet i den hensikt så har vi prorektor for forskning og utvikling ved Høgskolen i Oslo Akershus, Morten Irgens. Vi har også direktør for Vitenparken Campus Ås, Per Olav Skjervold. Vi har prodekan for forskning ved Matnat foreløpig, og snart påtroppende rektor ved Universitetet i Oslo, Svein Stølen. Og vi har postdoktor ved Norsk senter for menneskerettigheter, Anine Kierulf. Jeg tenkte at vi skulle begynne bare ved å høre litt hva slags tiltak som finnes på de ulike institusjonene som er her. Ja. Og så skal Anine få komme med noen litt mer bredspektrede betraktninger om hva som viktig på enden av rekka, siden du også ved Universitetet i Oslo. Så vi kan begynne med deg, Morten, ved Høgskolen i Oslo Akershus. Hvordan tenker dere om formidlingstiltak, og hvilke erfaringer har dere gjort dere? Ja, for det første så virker, tiltak virker. Vi har en veldig god kommunikasjonsavdeling som arbeider med å heve evnen og lysten blant forskerne våre til å gå mer direkte ut i det offentlige rom. Både formidling jo kommunikasjon også. Så det to sider ved det. Det ene å formidle veldig tydelig og på en måte som forståelig hva som skjer i forskningsfronten innen sin fagområde. Det andre å gå ut i en offentlig debatt og kunne ta den. Vi har etablert for 3 år siden et program for fremragende forskningsformidling. PFFF. Og det fungerer utmerket. Vi ser at de som har gått gjennom det programmet, og de får da opplæring i all mulig slags typer kommunikasjon og formidling i det offentlige rom. De som har gått gjennom det, vi ser en 3 ganger økning i volym, i aktivitet, i formidlingsaktivitet til det som noen ganger kalles breddeformidling. Når det sagt, så synes jeg egentlig det litt... Det er et aktivitet og et tiltak som virker, men jeg skulle gjerne sett at flere av våre forskere kom med en type formidlingslyst og evne fra sin utdannelse tidligere, om det på PhD-nivå, master, bachelor, er det grunnskolen for den saks skyld. Hvor det i Norge så er ikke vi akkurat så veldig fremoverlent og lystende på å gå ut. Vi kan se det i en del i grunnskolen også, at det stor forskjell på hvor høyt man hopper i stolen når man læreren spør etter noe i Norge og i en del andre land. Så det å fremme denne lysten og villigheten til å gå ut og være i dialog tidlig, det vil sette spor etter seg hele veien opp. Og da vil jo tiltakene vi skal sette inn til forskerne våre, vil da kunne endre seg og være enda mer effektive. Takk. Per Olav, Vitenparken på Ås. Hvordan jobber dere? Ja, veldig, veldig sammensatt, fordi vi har jo mange formål. Vi er ikke en del av et universitet, vi er en stiftelse, et gammelt museum, og som har liksom flere formål. Det ene å bidra til forskningskommunikasjon mellom akademia og resten av samfunnet, men også et vitensenter for å stimulere til rekruttering til realfag og naturfag. Og da blir det veldig forskjellig hvordan vi angriper det.
det jeg tenker som for meg kjernen at vi må jo tilføre en merverdi i tillegg til det som allerede skjer. For altså, det finnes gode formidlere, og da har ikke vi noe tilføre. Det publiseres og så videre, så vi må kanskje lage en scene som kan både være hvor forskere kan utvikle seg. Altså for eksempel startet vi en serie med sånn Pecha Kucha for en del år siden, altså hvor du får 20 sekunder per slide og 20 slides, så du tvinger forskerne inn i et format, og så blir det litt morsomt, det blir litt, du pirrer det litt grann, og får langt ut på landet 250 tilhørere på en kveld for å høre på dette, men det er jo bare fordi de iscenesetter, sånn som idolkonkurranse, så ser du at folk blir jo flinkere og flinkere til dette. Altså det ene er jo iscenesettere, men det andre for meg er jo også kanskje å få en dialog, for kommunikasjon synes jeg høres veldig trøtt ut. Og da er det kanskje vel så viktig for meg, siden jeg har bakgrunnen i akademia, men også i industriell forskning, og fått respekt for at det faktisk genereres mye kunnskap andre steder enn i akademia også, og at kanskje kan det være noe av det aller viktigste jeg kan bidra med, å få en kommunikasjon fra omverden inn i akademia, sånn at du møtes og får en annen type dialog, litt mer basert på respekt for at faktisk begge parter er nødvendige og utvikler spennende ting. Og det siste, sånn innledningsvis for meg, er jo sånn, i forhold til det med å være et vitensenter hvor du skal rekruttere unge mennesker, så er jeg opptatt av det. Jeg hadde en historie her om dagen hvor jeg skulle ta med et eksempel fra en forsker som, nei, det kunne jeg ikke bruke, for det var ikke ferdig. Så sa jeg, men det er jo ikke det jeg vil. Altså, hvis du skal lese en krimroman, hvorfor leser jeg så mye påskekrim? Det er jo ikke fordi jeg vil høre den siste si at det var morderen som ble antatt. Det er jo hele veien. Hvorfor gidder noen å være etterforskere? Så ikke sant, det å kanskje legge mer vekt på også, hvorfor synes jeg dette er spennende å holde på med enn resultatet. Altså i en vitenskapelig avhandling, det er veldig få som gidder å lese material og metode, men kanskje i dette er det material og metode vi bør legge vekt på. Altså hvorfor er dette spennende? Hvorfor gidder jeg dette her til halv lønn i forhold til det jeg kunne fått i næringslivet? Hvorfor gidder jeg å bruke hele livet mitt her? Det å formidle den delen er en av hjertesakene mine. Det klinger kjent fra MNKOM sine grunntanker. Svein, ja, du har jo nå hatt bakgrunn fra Matnatt, men du har kanskje noen tanker for universitetet fremover også? Ja, vi starter vel med Matnatt, og jeg har lyst til å starte med litt sånn tall, jeg. For når jeg satt i helgen og endelig hadde litt god tid etter valgkamp og så videre, så tenkte jeg at det var interessant å se hva som fantes om kunnskap om hvem som formidlet, hvor mange som formidlet og så videre. Jeg startet med Benedikte Karlsen ved Rokkansenteret, som jo flere ganger har irritert seg i Aftenposten og andre steder over at folk stadigvæk sier at det er ingen som formidler. Hun sier det er mange som formidler, og ikke klag på oss som formidler. Og det er virkelig mange som formidler. Hun gjorde en undersøkelse som viste at 66% av de hun undersøkte i Bergen, og det var en stor mengde, hadde medieintervjuer i løpet av et år. 45% hadde selv skrevet kronikker. 92% mente det var viktig å stille opp i intervjuer. Og det var kun 2% av disse som fikk negative tilbakemeldinger fra sine kollegaer. Det er litt med mytene vi har rundt formidling. Jeg tror folk i økende grad faktisk er opptatt av formidling. Taran Thune og flere ved TIC-senteret her oppe, de viste at 93% av de ansatte ved universitetet, totalt, de hadde 4000 intervjuobjekter, hadde vekselvirkning med samfunnet rundt seg. Og der er det spørsmålet, hva er formidling? Snakker vi nå om allmennrett av formidling? Snakker vi om påvirkning av politikere? Snakker vi om samfunnsdebatt? Eller snakker vi også om samspill med næringsliv, med forvaltning og så videre? Hvis du tar hele den bredden, så var det en stor andel. Og så en siste undersøkelse før jeg skal snuble inn mot hva vi tenker og hva vi har gjort på Matnatt. Sten i 2015, en undersøkelse av Forskningsrådet, de viste jo at 60% av deres informanter mente at formidling var viktig. Mange ville, og like mange ville faktisk ha mer tid i formidling, enda flere ville ha enda mer tid til forskning. Så det er en vilje til formidling. 68% av disse, de gjorde det fordi de mente at dette ga deres egen forskning en berikelse. De ble bedre forskere ved å samvirke med samfunnet rundt. Kun 38% gjorde dette for å fremme karrieren. De var ikke opptatt av karrieren. De er opptatt av dette fordi de vil ut med sitt budskap. Ser man på det, så gjenstår det jo da å diskutere hva er det egentlig som er utfordringen her. Og jeg tenker at det vi må snakke mer om, det er hvordan vi utdanner våre kandidater som gjør at de er i bedre stand til å kommunisere ut av sitt eget fagfelt. Det tror jeg er det viktigste vi skal jobbe med videre. Og da går det på hva vi gjør i studieløpet, helt fra de første kursene de kommer inn på. Hvordan nærer vi undring? Hvordan får vi diskusjoner til å gå underveis i kursene? Jeg har selv forelest
relativt historiske kurs, hvor du stort sett står og forteller fakta. Vi må sørge for at studentene jobber med andre ting enn fakta. De må inn i dialoger tidlig, og det tror jeg svært viktig. Og så tror jeg det svært viktig å jobbe med en ytringskultur generelt. Ikke sant? At vi har et arbeidsmiljø, at vi har et sted hvor det faktisk forventet at vi engasjerer oss, og at vi også går ut i samfunnsdebatt på det premissene selvsagt som ligger i faget. Det ikke alle fag som like enkle å formidle, det ikke alle som relaterer seg direkte til ting som samfunnet generelt opptatt av. Så ledersupport blir viktig her. Og til sist så vil jeg også være enig med deg at dette her med kanskje det viktigste at vi i større grad klarer å samspille med samfunnet rundt oss. Ikke sant? Vi har ofte en linjær modell ved universitetet som vi tenker både for innovasjon og for formidling og andre ting, hvor du først gjør forskningen, og når du ferdig med forskningen, så går du ut og skal formidle hva du har drevet på med. Hvis vi i større grad klarer å få samfunnet rundt oss til å påvirke hva vi gjør av forskning, og interagere sterkere underveis i hele løpet, så tror jeg vi får en sterkere forskning, vi får en sterkere formidling, og vi får en sterkere også samfunnspåvirkning. Ikke minst dette viktig hvis vi skal få til tverrfaglighet. Jeg tilhører selv et senter som bare mellom fysikk og kjemi. Språkbarrieren enorme. Og det betyr at hvis vi faktisk skal angripe de store problemstillingene i verden, på tvers av fakulteter og så videre, så blir jo språk enda viktigere. Og enda viktigere å begynne å jobbe med dette ganske tidlig i studiene. Så skrøter jeg ikke noe av matten at nå, det kan jeg komme tilbake til. Anine, du, jeg merket at Svein brukte et begrep som du også har brukt, nemlig ytringskultur. Ja, det var jo egentlig flere her som var innom ytringskultur på forskjellige måter. Og det tror i alle fall jeg ganske viktig, og det spiller litt tilbake. Det jo fint, sånn som du gjør, synes jeg, å stille spørsmål ved premissene for debatten. Det virkelig slik at vi ikke formidler? Nei, det ikke nødvendigvis slik at vi ikke formidler. Det masse som formidler, men det en del som ikke formidler. Så det vel egentlig utgangspunktet for vår problemstilling. Hvordan skal vi få med de som ikke formidler, eller hvordan skal vi få folk til å formidle mer, eller hvordan skal vi få kulturen rundt formidling til å bli bedre? Og da veldig sans for det du sa. Det så hvor kommer den entusiasmen for å formidle fra? Den henger jo i noen grad sammen selvfølgelig med vår kultur. Vi jo fremdeles, selv i denne sosialmediale narsisismealder, så vi jo preget av en viss sånn jantelov, ikke sant? Vi skal ikke være de som ikke, det ikke sånn frøken, ta meg. Blir ikke så veldig populær av det. Fremdeles kanskje. Sånn at det jo en kulturutfordring som ligger helt ned i barneskolen. Den tror jeg jo for så vidt følger oss hele veien. I tillegg så det jo en utdanningsutfordring. Og de to tingene henger jo sammen. Hvis du blir opplært til å formulere deg hele setninger og holde muntlige fremstillinger eller fremstille ting du interessert i skriftlig eller å debattere ting på skolen, så blir du trent til det. I USA og England til dels, så jo dette en viktig del av kanskje særlig litt videregående skolekultur da, denne debate societies og så videre. Så det jo på en måte en ting man kan tenke på, men det vi tenker på her vel kanskje hvordan kan vi fra universitets høyskole den øvre delen tenker bedre om dette. En ting at vi kan bidra til formidling utover, også nedover i skolesystemet. Men jeg tror jo veldig på dette med å begynne å trene opp studentene tidlig. Ikke bare i hvordan man formidler, for det jo selvfølgelig viktig. Det veldig vanskelig å formulere seg godt hvis man ikke har trent på det. Men også hvorfor vi formidler. Hva grunnen til at vi skal formidle? For det tenker man jo kanskje ikke alltid over. Skal vi spre kunnskapen vår? Ja, vi skal vel det. Hvorfor skal vi det? Jo, det sitter jo, vi jo faktisk finansiert av samfunnet for å tilegne oss kunnskap. Ikke bare for vår egen skyld, og ikke bare for å drive vitenskapen videre, men også for å gjøre offentligheten mer opplyst. Ikke sant? Der har jo vi et særlig samfunnsansvar. Sånn at opptrening i dette tror jeg var ganske viktig. I mitt eget fag det åpenbart på et vis. Jussen jo... den jo slags utslag av en sånn samfunnskontraktstenkning, ikke sant? Vi som borgere går inn og så overlater vi en del ansvar til staten som skal ordne en del ting for oss og lage noen lover og regler sånn at ikke alt blir kaos. På det med den forutsetningen at vi vet omtrent hva som står i den kontrakten, vi må skjønne sånn cirka hva de reglene går ut på. Hvis vi som jurister bare sitter og forsker på våre egne sære emner inne på universitetet, så blir det veldig vanskelig for folk å orientere seg i dette, og advokater jo alt for dyre, så de kan man ikke bruke. Sånn at, men hvert fag har jo en sånn misjon innen sine felt, og det å trene tidlig på den holdt jeg på å si, samfunnsrollen i tillegg til de mer tekniske ferdigheter høres jo gærent ut, men opptrening da, i formidling, både muntlig og skriftlig,
Det tror jeg er veldig viktig. Ja, dere er jo enige at det skjer jo en del formidling, da, men hvordan gjør vi dette her da? Hva er det som er tiltakene som virker? Er det noen som føler seg kallet? Ja? Det er vel kanskje sånn når du hører at du assosierer med det jeg egentlig har satt og tenkte, og så tolker jeg deg inn i det du sier, fordi jeg vil gjenta det igjen med arenaer. Mm. Altså, for jeg har også vært, som så mange andre har, tenker at jeg er et skapende menneske, jeg har vært musiker, og sammenlignet ofte det med å være, jeg har drevet mye med innovasjon også, for meg er det helt like ting, ikke sant? Du har en kreativ åre, og så har du en ferdighet, og så har du et publikum, noen som er interessert i det. Og jeg tenker at de tre tingene, de må du finne arenaer så du får øvd deg på de. Og det er noe av det jeg tenker som ofte mangler i noe av denne debatten, fordi hvis du skal bli pop, hvis du skal bli musiker, så må du komme deg ut av kjelleren, og så må du begynne å spille på noen klubber, og så må du begynne å få tilbakemeldinger, og så må du begynne å bygge rutiner, og så må du få deg et nettverk. Så det, hvis du bare skal sitte på rommet og øve til du tror du er god nok, og så gå ut, det går sjelden bra. Og her tror jeg det er mye å hente på hvordan man utvikler de kommunikasjonstalentene og kulturen på å skape noen andre arenaer. For det er ikke veldig mange utenfor Universitetet i Oslo her nå. Så hvor skal man da finne de arenaene hvor folk oppsøker dette, fordi de synes dette er veldig spennende, sånn at du får et annet publikum, og dette vokser seg litt større. Det synes jeg er en spennende... Altså, når noen kan ta betalt for et vitenskap, noen av de som er virkelig flinke, ikke sant? Jeg sliter for å få folk til å komme inn på vitensenteret for å se noe. Andre kan, hvis du er god nok, så får du folk til å betale 500 kroner billetten. Så muligheten er der. Eller Øgrim og Ormestad, de fikk det til. De hadde hele TV-Norge satt klistret. Så hvordan lage andre arenaer utenfor det lukka akademia? Det minner jo litt om det som jo Røyslien pleier å si. Det er at han, når han tenker på hva som er hans konkurranse, som formidler, så er det ikke liksom Schrödingers katt eller noe sånt han tenker på, det er Lady Gaga. Mm-hmm. Hva er det du egentlig konkurrerer med om folks oppmerksomhet? Jo, det er ganske store ting. Mm-hmm. Da var det Morten og så Svein. Vel, jeg tenker som så, for å følge opp det du sier, dette er som å lære et språk. Det er ene metaforen, første metaforen. Lære et språk. Du kan ikke bare sitte hjemme og lese grammatikk. Du må ut og feile, og feile, og feile. Så den andre metaforen er jo dette med å være musiker. Altså, du har noen dager eller noen gigs som ikke gikk så bra. Og her er en viktig del er å skape en kultur for at det er ok å ikke gjøre det helt, ikke være Lady Gaga, men å prøve seg. Ikke sant? Hvis vi ikke klarer å etablere en sånn kultur, og treningsarenaer, så kommer vi ingen vei. Og derfor så, de tiltakene vi har gjort på Høgskolen i Oslo Akershus, de etablerer treningsarenaer, vi trener og trener og prøver oss, og går stegene, liksom. Og jeg vil legge til en ting til. Høgskolen i Oslo Akershus, jeg synes det er litt interessant. Om ett år har Oslo og Norge et nytt universitet, og vi kommer jo ifra en annen tradisjon enn Universitetet i Oslo. Høgskolen i Oslo Akershus er et resultat av omtrent 30 fusjoner opp gjennom 100 år av institusjoner som har vært veldig nært på samfunnet, og er veldig nære på samfunnet, på arbeidslivet. Våre profesjonsutdanninger som har i de siste 20 år sett en voldsom aktivitetsøkning på forskningssiden, har fortsatt en viktig oppgave i å være nært på profesjonen og yrkene. Og den dialogen der, den går frem og tilbake. Det er ikke en enveis kommunikasjon. Og det å beholde den identiteten og den evnen og den kulturen er... Jeg kan nesten ikke få sagt hvor utrolig det viktige det er å gjøre det, samtidig som at vi går inn i en prosess, og har gått inn i en prosess, hvor man setter en viss mål og formler for hva et universitet skal være, som er delvis i kontrast eller i motsetning til dette. Og her er det vi må brøyte løypa og si, ok, universitetsmodellen i Norge skal være en bred modell som kan dyrke fram identiteter som kan være veldig, veldig nært på yrkene og profesjonene, og samtidig være forsknings-
intensive. Det er en utfordring. Det er både en politisk og en kulturell utfordring. Svein? Jeg tenker at vi må jo også lære av hva som fungerer. Så hvis vi glemmer kursing og sånn og tar det senere, for det må vi gjøre mer av, det er jeg helt overbevist om. Hva er det som fungerer? Da må jeg få skryte litt av Matnat og se litt sånn rundt meg. Ikke sant? Hvis du ser på Institutt for biovitenskap, Nils Christian, Dag Hessen, og hva det har medført, ikke sant? Hvis du ser på hvor vi er nå, Realfagsbiblioteket, dette er jo et oppkomme av formidling, her så skjer det jo noe hele tiden. Det miljøet du har på biovitenskap også er jo et resultat av en kultur hvor du har noen som står frem og driver ting. Så kan vi fortsette her, Hilde på fysikk, du bidrar litt, ikke så rent lite, ville det være det egentlig jeg skulle si. Og det er mange fysikere som bidrar. Fysisk institutt har stort fokus på formidling. Og vi har kjørt et opplegg hvor vi har jobbet frem Titan som en kanal på Matnat. Så jeg tror jo at vi må jobbe med mange forskjellige tiltak som har litt ulik karakter. Og så kan jeg til slutt i ubeskjedenhet nevne meg selv. Jeg fikk formidlingsprisen i 2011 og litt historien rundt det. Fordi den fikk vi altså som institutt, og jeg på vegne av instituttet. Fordi det var et bredt engasjement for formidling på det instituttet. Og det var det ikke når vi startet, for å si det sånn. Og det handler jo om å verdsette formidling, snakke om det, pushe det i alle kanaler på ledernivå. Og det var jo det vi gjorde i ledelsen på Kjemisk institutt. Så den dagen hvor vi fikk den prisen, så var det jo slik at uniform ringte. Og ville komme og ta et bilde, og jeg sa at de kan ikke ta bilde av meg alene, fordi jeg er bare en brikke. Og da sa de, ja, men da får du skaffe noen andre da, til bildet, og så ringte jeg, eller jeg sendte en e-post til alle på Kjemisk institutt, og sa at alle som følte et eierskap til den prisen, de kunne komme nå, for nå skulle vi bli tatt bilde av. Og da er det et bilde jeg egentlig ikke likte, for jeg måtte ligge på plenen foran en rad av mennesker som sto bak, og der var det jo 55-60 mennesker, hvis jeg teller det. Og det var da folk i alle stillinger på det instituttet. Det var folk som jobbet på verkstedet, som hadde lagd ut stillinger. Det var fra økonomiseksjonen, det var forskere og så videre. Og det var jo bare de som var på Kjemisk institutt den dagen. Så her følte man et eierskap til det. Så jeg tror jo ganske sterkt på det å ha et trykk på formidling, det å snakke om det som leder. Og så tror jeg også at alle trenger å bli, hva skal vi si, denne øvelsen, og bli bekreftet også at du kanskje klarer å formidle. Når jeg startet å formidle selv, så var ikke jeg sikker på at dette var et tema for meg selv. Og da kom denne raketten Yngve Vogt fra Apollon og skulle snakke om genetiske algoritmer, og skrøt så mye av meg at jeg fikk skjørte litt. Like etterpå kom Ivar Grydland, som nettopp er pensjonert fra NRK Ekko, og gjorde det samme. Og den, hva skal vi si, jobbingen med de som faktisk evner, og det å hjelpe flere folk til å se sine evner her, tror jeg er viktig. Og så kommer kursingen og sånn i tillegg etterpå. Anine? Jeg er veldig enig i dette, og jeg tror, holdt jeg på å si, dette henger kanskje også sammen med den kursingen, tror jeg, fordi i det å lære av de gode miljøene, så er det jo en ting, er jo på en måte å se det som foregår, eller holdt på å si, nesten å tvinges til å se det, og bli gjort oppmerksom på det, fordi vi lever jo hver våre liv på hvert vårt fakultet, og til dels på hvert institutt, ikke sant? Aner jo ikke noe om hva som foregår utenfor vår lille boble. Så det er jo, holdt jeg på å si, et virkemiddel, kanskje også inn i en større kongstank om bedre integrering av universitetet. Det tror jeg er veldig viktig, det spiller jo litt tilbake til det vi snakket om med kultur, eller egentlig ukultur da, om du vil, for her har man jo en råvare som er helt unik, ikke sant? Det har noen av de flinkeste folkene, både på studentnivå og videre oppover, som har en enorm skaperevne, som du snakker om. De elsker å forske og formidle, egentlig uten å få så veldig mye penger for det, så som du sa, det er ikke insentivene som driver deg når du er forsker. Da, altså, hvis jeg var drevet av insentiver, så ville jeg jobbet som advokat, selvfølgelig. Du har jo egentlig veldig kine folk, veldig godt råmateriale som kan utvikles, men det forutsetter jo at man kommer en ukultur til livs, da, som er jo til dels preget av jantelov og sånn, så er det jo egentlig stor profesjonalitet, ikke sant? Noen går ut og forenkler noe du selv sitter og holder på med ned i minste detalj, og du irriterer deg over at den forenklingen dropper de nyansene som du synes er viktig. Det er masse grunner til at formidling ikke er populært innad også. Og det må man jobbe med, og så er det jo faglig uenighet, ikke sant? Noen får gjennomslag der ut for et faglig syn som går på tvers av det hegemoniske opplegget som du har holdt på med i alle år. Det er jo ikke noe gøy det.
Sånn at hele den kulturen, den tror jeg man må jobbe med, og da tror jeg veldig på det du sier. Det er klart man kan ikke styre dette fra oven, og det eneste svaret på dårlig kultur er jo alltid holdningskampanjer. Men jeg tror egentlig ganske mye på tydelige ledere. Hvis ledere rundt omkring, og det gjelder både på rektornivå, veldig viktig, men også rundt omkring på dekan, og egentlig lenger ned lavere ledernivåer, er tydelig på betydningen av formidling, ønskeligheten av formidling, raushetskultur. Vi må absolutt prøve å feile. Og det har jo egentlig en verdi i seg selv, ikke sant? Å gå ut før du har kommet til mål. Fordi det folk er interessert i, det er selvfølgelig de kule funnene om løsningen av kreftgåten og hvordan vi skal forholde oss til miljøspørsmål og sånn. Men det holdt jeg på å si, samfunnet trenger, det er jo ikke bare de resultatene. Det er jo evnen til å tenke selv. Og den måten vi kan bidra inn i opplysning og opplæring i den evnen på, det er jo å slippe ut resonemangene våre. Vi kommer frem til dette fordi vi resonerer på denne måten. Vi ser på disse kildene og ikke på disse kildene, fordi de kildene der, de er jo, den endrer seg hele tiden, eller her er det bare et for dårlig utvalg, eller lære opp folk til kritisk tenkning og kildekritikk. Det er jo et enormt idealistisk prosjekt, men det er egentlig hele universitetet uansett, så det er ingen grunn til å ikke ta det på seg, tror jeg. Ja, da kan vi ta den. Men det er ikke alltid så lett å slippe til med disse lange resonemangene. Fordi hvis vi igjen tar disse undersøkelsene jeg leste nå i helgen, så var jo det som en del brukte som motivasjon for ikke formidle, det var jo at de følte at de fikk sin forskning vulgarisert, den ble forvrengt, de fikk ikke, ja, skal vi si, journalisten var ofte på jakt etter bekreftelse på sine egne tanker og så videre. Kan jeg bare få en kommentar til det? For det tror jeg egentlig, her tror jeg vi har en sånn ubrukt synergi. Mulighet på universitetet, for vi har jo etter hvert veldig mange kommunikasjonsrådgivere. De er trenet i dette. De kan mediene, de vet hvordan, de bør i alle fall gjøre det, hvordan medievirkeligheten funker, hvordan tabloide drivkrefter gjør at ting blir skjøvet i en annen rekke, hva man er interessert i, hva de ikke har tid til, og så videre. Hvis kommunikasjonsrådgivere fikk en bedre forståelse for hvordan forskere tenker, og hvis forskere fikk en bedre forståelse for hva kommunikasjonsrådgivere kan bidra med, så tror jeg man kunne hente ut ganske mye ved å bruke hverandre tidligere i prosessen enn det man gjør nå. For nå er det jo til del sånn, forskerne har jo den til kommunikasjonsrådgiverne, og kommunikasjonsrådgiverne synes forskerne er helt fjerne, og de kommer aldri for siste liten og har gjort noe med noen ting. Og det er jo veldig uheldig, for her sitter man jo egentlig med to kunnskaper som kan ha veldig stor nytte av hverandre da, på noe vi ikke har trening i det hele tatt som forskere. Jeg slenger meg til at Titan, jeg mener vi er jo vant til å jobbe sånn sammen etter hvert. Det sitter hele redaksjonen sitter her også. Ja. Da er det Morten. Det er veldig nyttig å huske på, altså for å kunne gjøre de riktige tingene, så er det viktig å reflektere noen ganger på hvorfor samfunnet betaler lønnen vår. Hvorfor betaler samfunnet lønnen vår? Er det noen som har et forslag? Det var ikke mye forslag her. Nei, altså, skal jeg være litt tabloid, så vil jeg, og det skal man jo noen ganger være, så vil jeg si at samfunnet betaler ikke lønnen min, eller lønnen til de ansatte på Universitetet i Oslo eller Høgskolen i Oslo Akershus, for å forske eller utdanne. De betaler lønnen vår for at vi skal gjøre fremtiden litt bedre, litt sikrere. Vi skal adressere viktige spørsmål, og vi skal gi unge mennesker den viktige kompetansen til å kunne ha driftet et moderne samfunn videre og adressere store utfordringer. Det er grunnen. Forskning og utdanning, det er verktøy for å levere på det formålet. Og når vi hever det formålet og gjør det litt tydeligere, så ser vi at formidling bør få en mye sterkere rolle i institusjonene våre enn det de har i dag. Den refleksjonen har vi ikke så godt verk på noen av nivåene. Formidling kommer som en ekstra aktivitet på slutten, og det er derfor også man går på slutten av en prosess til en kommunikasjonsrådgiver, i stedet for at vi klarer å integrere miljøene tidligere i prosessen. Per Olav? Jeg synes det er litt sånn, nå skal jeg provosere deg litt, jeg synes det er litt sånn rituell handling en gang iblant med kronikk i Aftenposten av frustrert forsker før statsbudsjettet. Vi må ... Og når du har lest de i en mannsalder, så begynner du å bla lett over de. For jeg tenker sånn, det handler jo om å ha
For jeg mener, over tid, hvis du skaper en genuin interesse fra de som ellers ikke leser til at de vil ha mer, det må jo være målet. For da varer dette i årevis, den interessen. Og en av de vanskeligste jobbene jeg hadde en gang, det var, da var jeg leder av et av 9 datterselskaper i et børsnotert selskap, som var et forskningsselskap. Stort forskningsselskap som vi måtte kvartalsrapportere på børsen. Og hvordan skulle verden skulle jeg gjøre dette interessant for en investor i Shanghai, som egentlig bare er vant til å lese noen enkle økonomiske nøkkeltall, for å si at ja, dette er viktig. Og dette holdt jeg på i mange år, og vi jobbet veldig mye med dette, og faktisk klare opp, og vi måtte oversette det til noe som de som skulle lese det var interessert i. Det gjaldt ikke hva jeg brant for, men jeg måtte gjøre det sånn at de etterspurte litt mer om dette, og den øvelsen, jeg vet ikke om dere forstår hva jeg prøver å si med det, men altså det å sette seg til leseren, lytterens, stå til hvorfor skal jeg over tid ha lyst til å høre mer om, fra dette fakultetet. Mm. Og det tror jeg også er en sånn en vanskelig, men helt nødvendig øvelse. Da handler det om andre begreper. Da handler det for meg om iscenesettelse igjen. Hvordan stopper du opp og ikke blar over den kronikken? Hva er det som gjør at folk gjør det? Og det tenker jeg det er en helt annen inngang, at den som leser det føler at de mestrer noe, at de ikke bare har sittet og lært på den andre siden av katheteret, altså sitte nede i klasserommet. Så det er noe sånn, igjen, jeg tenker til sånn kunst-kulturverden og prøver å få inspirasjon av det. Hvorfor, hvem var det som sa Lady Gaga, hvor mye penger bruker hun på scenografi? Hvis hun bare hadde stått og spilt som Jon Eberson, så hadde folk gått hjem. Ikke sant? Dette er forestillingen. Jeg ser at både Morten og Anine har kommentarer, men jeg har lyst til å skifte litt fokus her, fordi nå har vi snakket ganske mye om hvordan formidlingen burde dyrkes fram som kultur når man er forsker, når man har det som yrke, eller når man er i de høyere lag på universitetet. Men vi har jo også hvordan utdanne gode formidlere her i titelen vår. Og jeg lurer på hvordan dette her burde ta form når det gjelder studenter. Du nevnte at man ikke, altså når man er på et universitet, så kan man ikke bare styre fra oven, ikke sant? Man kan ikke lage en kultur fra oven, men studenter er jo til en viss grad litt sånn styrt fra oven. Man prøver jo liksom å gi dem noe spark bak, sånn at de begynner å skape selv. Men kan vi gjøre det også med formidling? Er det greit at studentene rett og slett går ut før de har kommet i mål? Ja, det er veldig greit. Det bør de absolutt gjøre, og det bør de trenes til, og det bør de trenes til på en måte som, når jeg tar fra mitt eget fakultet, da, på juridisk fakultet, så lærer vi jo juss. Men i jussen så er det jo også egentlig, det er jo på en måte lovregler og forskrifter og så den type normer. Men det finnes jo også en del etiske utfordringer i jussen. Etikken på jussen, den lærer vi på sånn, i hvert fall inntil for ganske kort siden, så var det sånn, jeg tror det var sånn et kort kurs på slutten av 5. avdeling. Det er en veldig dårlig måte å få etisk bevissthet på. Litt på samme måte tror jeg det er med formidling. Altså hvis man tenker at du skal utdanne gode formidlere allerede fra studentnivå, så tror jeg det må inn som en integrert del av undervisningen. Hvordan kan vi, nå har vi lært om disse arvereglene, vi har sett hvor utrolig mye krangler det er om det, vi har lest de tykke rettstidene som ikke ville vært så tykke hvis vi hadde sluppet de arvereglene. Hvordan kunne vi formidlet dette, la oss si du var på familieselskap, og så kom onkelen din og så lurte på hvordan han skulle ordne det der, fordi han hadde jo de 3 sønnene som han ikke likte den ene. Og så bare rett og slett sånn praktisk oppgave. Hvordan ville du formidlet det til han som ikke kan noe juss? Det er veldig enkelt å lage og putte dette inn, tror jeg, som en del av undervisningen, men det forutsetter jo at man har, og da kommer vi tilbake til styring fra oven igjen, det forutsetter jo at dette er noe som alle syns er viktig, ikke sant? Også undervisningsdekan, eller også de som er kursledere, eller også de som, så det må på en måte integreres, tror jeg, hele veien her. Og på jussen så er det jo, da tenker jeg jo, en ting er jo, du ser jo nytteverdien i dette, å kunne løse den nabotvisten uten å bruke masse penger på advokat, det er jo fint, men også litt den der borgeransvaret, ikke sant? Her får du denne kunnskapen som du etter hvert, når du er ferdig utdannet, så har du monopol på å drive og rådige folk til en dyr penge om dette. Føler du ikke kanskje at dette er noe du burde betale tilbake ved å bidra gjennom samfunnsdebatten? Se, nå skrev de om det som du akkurat hadde på kurs i forrige uke. Skulle ikke ta med deg han der kollokviekameraten som du diskuterte så fælt med å skrive et innlegg om det.
For det tror jeg tilbake til det du snakket om med den scenen, hvordan kan du gjøre folk avhengig av, du skal jo få dem hekta på kunnskap, ikke sant? Det er jo en egentlig, vi er, lever jo en utrolig god tid for det. Det er fake news, og det er jo sånne, vi lever et postfakta-samfunn, og alt, det er masse utfordringer med hvordan vi kan tilegne oss sikre kunnskap i den brede offentligheten. Hvem er det som sitter med den gode kunnskapen? Hvem er det vi stoler på oppi dette? Ja, det er i hvert fall, det er i hvert fall litt høyere tillit, tror jeg, forløpig til akademikere som jobber i feltet, enn til de som syns veldig mye sterkt om alt. De juridiske arvereglene har jo folk en direkte nytte av å fortelle om i familieselskap, mens de biologiske arvereglene er kanskje ikke like... Kan bli litt dårlig stemning, ja. Åpenbart nytte, ja. Og selv de er jo lettere enn mye annet som vi underviser. Så jeg, men jeg tenker at jeg er jo helt enig at du må... få studentene til å engasjere seg i debatter underveis i studien. Da er det ikke sikkert at problemstillingene trenger være noe som er offentlig interessant. Det kan være noe som er interessant i fagfeltet som sådan. Og det å få den diskusjonen til å gå underveis i studiene, få til meningsutveksling, uenighet og så videre, er svært viktig. Vi kunne sikkert intervjue Knut Mørken her om hvordan han har tenkt å få til det i Interact og den nye programporteføljen på Matnat. Men dette er det tanker om, og det er helt sentralt at vi får det til mye bedre enn vi gjør i dag. Morten? Universiteten har en utrolig viktig rolle i en, og en spesielt i en sånn populistisk postsannhets antivitenskapelig verden. Vi ser mer og mer store, eller ubehagelig store samfunnsgrupper som velger å ikke forholde seg til vitenskapelige resultater. Og vi, Høgskolen i Oslo Akershus, har 20 000 studenter, ikke sant? De går ut og blir en del av dette samfunnet, og noen av dem blir en del av de retningene. Jeg tenker som så at det er veldig, ofte veldig vanskelig å inkorporere den type analytisk evne og refleksjon og kommunikasjonsevne i vanlige bachelorprogrammer, for eksempel, fordi de er ofte så tettpakket allerede, og de er tettpakket fordi at det er så mye som skal inn i programmene, og de er ofte en del av programmene våre er rammestyrt. Så hva gjør vi da? Da driver dere sivil ulydighet. Det er bare å putte det inn. Ja, det er litt sivil ulydighet. Noen rammer og sånn, det er til for å tilpasse SAS. Vel, sivil ulydighet gjør vi litt av, selvfølgelig. Men jeg tenker som så at vi må se til alle muligheter som vi kan se til. Høyskolen som et universitet bør ha en dannelsesplattform som er tydelig annerledes enn reflekterer en tydelig identitet, og jeg mener at den identiteten inkluderer analytisk evne og kommunikasjonskunnskap. Og vi får se hvordan vi klarer å få det til, men at vi må gjøre det er jeg helt sikker på. Jeg kan jo dele en erfaring fra MN-KOM-emnet og hva vi har lært når vi har hatt dette emnet her nå i femte året nå. Og det er jo, altså våre grunnleggende tanker er nettopp det at vi må starte tidlig, og at formidling gjør forskningen bedre. Ja. Og det er akkurat det vi ser med studentene våre også, at liksom jo tidligere de kommer inn, jo tidligere retter de seg mot samfunnet, og ser hvilken plass har jeg i verden, jeg som forsker. Mm. De blir motiverte. Vi normaliserer liksom formidlingstanken når vi kommer inn så tidlig. Vi ser at studentene liksom nesten finner seg selv. De finner ut hva de er interessert i, fordi de blir eksponert for et bredere sett med ideer. Og vi synes også at vi bidrar til å utdanne litt mer sånn samfunnskandidater, da. Altså de får en profesjonell kompetanse. Men vi har jo da skilt det ut i et eget kurs. Er det måter å integrere det her inn i studentkulturen på? Eller å fasilitere studentene til å jobbe på den måten? Ja, det er jo integrert i de studieprogrammene vi har, ikke sant? Det må det arbeides med. Så tenker jeg det er jo, en ting er jo de formelle kanalene gjennom kursing og integrering i den undervisningen som finnes, men også, jeg holder på å si, den kulturutfordringen, den er jo også på studentnivå, ikke sant? Ja. Jeg har veldig god erfaring med å og ja, i den grad jeg kommer bort til engasjerte studenter, da, det gjør man jo heldigvis titt og ofte.
Så hender det jo at de sier at de gjerne skulle skrevet, og av og til så blir du så engasjert, og da sier de, ja, men lag et utkast da, så kan jeg titte på det, og så kan vi spille et ball, og så får du det, så får du til det, vet du. Og så, da blir de jo superengasjert, sånn at hvis man også liksom fra det vitenskapelige nivå engasjerer seg på den måten i forhold til studentene, ikke bare formell veiledning eller rådgivning underveis, eller, men også i sånne spørsmål, det tror jeg jo er veldig, veldig fint. Min erfaring i hvert fall at studentene er utrolig, altså det er jo der engasjementet ligger, det vet vi jo alle, vi blir jo mer og mer satt og fornøyd jo lenger opp vi kommer. Sånn at det, her er det jo unge, kine folk som veldig gjerne vil formidle, og kanskje bare trenger litt grann støtte og heying på sidelinjen, og så blomstrer de jo ut i de superste kronikker, eller hva det er de holdt med. Slå et slag for det ikke, ikke skriftlige og verbale også. Altså jeg, noen av oss som var sånn avvikere på skolen, det var urokråkende, det var fascinasjonen ved å gjøre noe som har vært det forløsende. Og det er jo derfor jeg nå sikkert driver i vitensetterverden, for jeg synes det å kunne få se unge mennesker sammen med besteforeldrene gjøre noe, og se den fascinasjonen, det er helt forløsende. Og det vi... Nå er det noen studenter som vi har engasjert, de har egentlig kommet frivillig, for oss starter vi nå bioteknologiskolen, som er et fritidstilbud, som er det første jeg har hørt om, som vi har etterlyst nå i 30 år. Hvordan kan de som ikke tilfeldigvis er i hvit frakk inne på et universitet forholde seg til bioteknologi? Nå skal de, og da er det studenter som altså prøver å lage innhold i dette, hvordan kan man på kort tid, med de alle de begrensningene som er, få barn til å prøve å leke bioteknologi? Det der, jeg synes det er, nå er det, jeg bare setter meg ned og smiler og ser at nå kommer det nye generasjoner og overtar, altså studenter som får lov å bruke en arena til å lage en eller annen formidling. Det er ikke nødvendigvis forskningsformidling fra det som skal publiseres neste uke. Det er i hvert fall relativt nytt for resten av publikum. De aner ikke hva det er. Så sånne arenaer tror jeg også er kjempeviktige. Altså, ikke bare kronikker og debattinnlegg, men også gjøre ting. Ja. Det er jo tiltak i bredden, så det er jo ikke ett tiltak. Så det er klart at vi må prøve å få dette mer integrert i ordinær undervisning. Du trenger kurs i kommunikasjon. Vi har ting som zonen, hvor de leker seg med elektronikk og 3D-printere. Vi har læringssenteret som dette, Humsam-scenen, det området som kommer der. Det må jobbes i bredden, tror jeg, med forskjellige typer tiltak. Så jeg er litt skuffet da, når dere måtte legge ned dette doktorgradskurset, hvor det nesten ikke kom kandidater. Det er jo litt sånn skremmende, for jeg skulle jo tro at dette var også veldig aktuelt på PhD-nivå. Så vi at vi kom kanskje litt sent inn? De var svært opptatte, hadde mye annet å tenke på, og som det har blitt sagt før, så kom da formidling liksom nederst på lista. Men det er jo mange flinke på PhD også, som tar seg tid til å formidle. Absolutt. Ja. Jeg lurer på om vi skal se om det er noen i salen som har et spørsmål før vi runder av. Ja. Sunniva. Ja. Alle er enige at man blir god på å formidle av å gjøre det, og jeg liker veldig godt denne metaforen med krimromanen, at det er ikke bare det som skjer på siste siden som er interessant, men også veien fram dit. Anine var også litt innom dette med at å på en måte formidle hva er det man gjør, hvorfor gjør man det, hvorfor tror man mer på dette og hører mindre på dette, og så videre. Jeg tror det er veldig, veldig viktig. Men da er det jo en elefant i rommet som jeg synes ingen har vært innom her, og det er at skal man bli god på dette, så tar det tid. Og så er jo, og dere skal si, vi må begynne tidlig og bruke tid på dette. Men det systemet vi er i, er jo da bygget opp på den måten at når du bruker tid på å formidle, så bruker du mindre tid på det som vanligvis da gir deg jobb i det systemet vi jobber i. Så er det da egentlig sånn at man, altså dere sier dere skal begynne, at man skal begynne tidlig, men systemet bygger opp til at man ikke skal begynne før man er blitt professor. Hvordan skal det være? Skal det være sånn? Som først har kallet til å svare, ja, for Olav. Selvfølgelig er det veldig stor forskjell her. Jeg tenker dette er sånn personlighetstyper. Altså for noen faller dette naturlig og er lurt å gjøre, for andre bør kanskje ikke drive med dette i hele tatt. Men min erfaring er jo i hvert fall at de forskerne som har hatt størst suksess, det er de som både er gode forskere og er gode på formidling. Altså du får mer oppmerksomhet, du får mer ressurser, det du brenner for, det vokser fortere hvis du er god på formidling. Og det må jo tenke jeg, så jeg liker ikke den der å prøve å sette dette opp mot hva du egentlig skal bruke tida på. For hvis du først faller i den gruven, da tror jeg ikke du, kanskje du ikke skal være så opptatt av dette med formidlinger i hele tatt. Altså for hvis du først
ser muligheten her, så tror jeg bare det oppsider på å bruke tid på å formidle, selv om du får brukt mindre tid i labben eller til å publisere i vitenskapelige journaler. Du får plutselig 5 forskningsassistenter og 3 store forskningsprosjekter til, som følge av de få timene du brukte på formidling. Mm. Fordi det eksempelet du kom med nå, det jeg helt enig i, men jeg spurte om da, hva med før du har blitt professor? Fordi ja. Du får ikke 5, du får ikke de tingene der, hvis du for eksempel formidler... Ja. Ja, men det kjempeviktig det du spør om selvfølgelig, at, og det jo den store utfordringen som du nå skal løse, det veldig fint at du der og tar den. Og det jo hvordan hele insentivstrukturen lagt opp til at man egentlig burde bruke mest mulig tid på bare forskning, alltid. Det det som meriterende, det det som tilkantet, det sånn. Og så må du undervise. Så formidling kan du egentlig bare la være. For alle praktiske formål, så kommer du deg fint opp og frem i akademia uten å formidle. Og antageligvis fortere. Det jo en kjempeutfordring, og jeg holder på å si, noe av dette det nok veldig vanskelig å gjøre noe med, for det på en måte hele vitenskapssamfunnets målstyring og bedriftifisering på et vis. Da. Sånn at det ligger jo kanskje utenfor hva man klarer å gjøre innenfor en universitets- og høyskolesektor i et land. Men jeg tror veldig på, altså jeg tror faktisk på opptrening og kultur, for det noe med at du har egenskapen, at i alle fall ikke det det som hindrer deg. For det jo, ting tar mye mer tid når du ikke har trent på det. Ting går kanskje mye fortere hvis du har trent litt på det, og da kan du fort lage et innlegg eller delta i en debatt eller et eller annet på bakgrunn av et kurs du nettopp har holdt, ikke sant? Sånn at det masse sånne synergier å hente ut. Men så tror jeg også på at det må formaliseres, ikke nødvendigvis ved insentiver, for det har så utrolig mye nedsider, den sånne insentivstyring på veldig mange plan egentlig. Men i alle fall sånn at det vektlegger selvfølgelig ved i søknadsprosesser. Ikke bare at det vektlegges at du har drevet formidling, men at det også stilles krav til hvilke planer du har for formidling. Første gang det har skjedd på juridisk fakultet var nå i vår. Da var det liksom en del av det du måtte beskrive. Det var både hva du hadde gjort og hvordan du hadde tenkt å fortsette knytte dette til forskningen din fremover. Og det var jo helt sånn inntredensstillinger. Så jeg tror på det allerede fra stipendiatnivå, at det må være en del av vurderingsgrunnlaget rett og slett for kandidater som skal oppover, sånn at man føler at det faktisk er noe som har nytte, selv om det ikke gir tellekanter og heller ikke kanskje sånne poeng eller den type uttelling, så har det betydning for hvordan universitetet ser på deg som en del av det vitenskapelige samfunnet som de ønsker å knytte seg til. Ja. Et lite svar fra Morten. Ja, jeg tror verden endrer seg ganske mye. Hvis vi ser 20 år tilbake og i dag, så er situasjonen en annen. Når du søker en akademisk stilling i gamle dager, så blir det stilt 2 spørsmål egentlig, sånn tabloidmessig. Hvor flink er du til å utdanne, og hvor flink til å undervise, og hvor flink er du til å forske? Og nå blir det stilt egentlig 4 spørsmål. Hvor flink er du til å undervise, hvor flink er du til å forske, hvor flink er du til å skaffe eksterne prosjekter, og hvor flink er du til å formidle? Og det bør være en del av intervjuene til... men det selvfølgelig... det ikke i samme grad reflektert i insentivsystemet eller i målesystemet. Man måler et eller annet for at man ønsker en aktivitet der. Det betyr at man gjør... sånn fungerer det. Så hvis vi måles på noe, så gjør vi det. Så vi gjør det vi måles på, og vi måles på det som kan telles. Så spørsmålet ikke om vi også skal måle på det, men om vi måler for mye allerede. For det vil også ha en effekt på det vi i dag ikke måles på, om vi reduserte det. Svein, løser du dette etter 1. august? Vi får nå se på det da. Jeg tenker først så vil jeg si at det vanskelig å formidle som stipendiat i en sånn stilling per i dag, fordi vi vet at man måles i stor grad på forskning. Det et voldsomt trykk på forskning, det det. Og det en utfordring. Det finnes muligheter til å gjøre det på andre måter, som diskuteres akademiet for yngre forskere. De opptatt av, hva skal vi si, at ansettelse blir gjort på grunnlag av et visst antall papere. I stedet for mengden, ikke sant? At det mindre at du veier bunken, men at du ser på kvaliteten, det som faktisk publiseres. Så vil jeg jo igjen også understreke at formidling mer enn denne allmennrett av formidlingen, ikke sant? Det å jobbe sammen med næringsliv, med forvaltning, det også en del av formidlingen. Så det jo mange som i den vekselvirkningen, og igjen så utvikler det
egen forskning. Så jeg ikke sikker på at det helt svart-hvit. En god del av våre stipendiater per i dag også, jeg har jo et glitrende eksempel med deg selv, men også en del andre som faktisk engasjerer seg. Men jeg tror at enhver stipendiat må passe på sin egen balanse her, fordi til syvende og sist så er det forskning som ligger i grunnen for universitetet. Det er forskningsbasert undervisning, det er forskningsbasert formidling og så videre. Så jeg tror enhver som skal ut og inn i denne verden, de må tenke på den balansen når de jobber faktisk. Det er et karriereråd. Jeg så en arm til som føyk opp i været like raskt som Sunniva Roses arm, og det var her. Og det blir det siste spørsmålet. Erik Bolstad, sjefredaktør i Store Norske Leksikon, som er deleid av Universitetet i Oslo. Jeg hadde egentlig bare lyst til å skryte litt det, av UiO. I fjor ble de artiklene som UiO-folk har ansvar for i Store Norske lest 12,6 millioner ganger av elever, studenter og allmennhet. Det er mye. Det er tall dere kan være ordentlig, ordentlig stolte av. Det er 120 UiO-folk som bidrar i leksikonet, og som da når fram direkte til allmennheten. Uten behov for å tabloidisere så mye, eller spisse veldig mye. Leksikon er en veldig fin plattform for å nå fram direkte til folk. Og så har jeg et eksempel som jeg tenker at godt kunne vært brukt flere steder. På farmasi så har Hedvig Bjørgum, en av professorene, begynt å få studentene sine til å skrive leksikonartikler som oppgaver som del av undervisningen. Det vil si at studentene får trening altså får skrivetrening og får trening i faglig formidling. Og så leser hun gjennom og kvalitetssikrer og godkjenner før alt sammen publiseres. Det gjør at de får navnet sitt på noe som publiseres i offentligheten, og det gir dem en fin første start på allmennformidling, uten at det behøver spisses ned på arvestrid eller forskningsgjennombrudd der og da. De kan ta ett legemiddel og begynne å øve med det. Takk for innsatsen. Da gjenstår det bare for meg også å takke panelet for innsatsen. Tusen takk til Morten, Per Olav, Svein og Anine. Neste uke, altså om en uke, samme tid og samme sted, så kommer Jan Ole Hesselberg, TV-psykologen fra Folkeopplysningen, for å fortelle om sine erfaringer med Folkeopplysningen. Takk igjen til panelet, og takk for at dere kom. Takk skal du ha.